Den 19. april 1980 i Haag i Nederland står Johnny Logan på scenen med hvit dress og glansfull nøttebrun pasjesveis. Han vinner Eurovision Song Contest for Irland med What's Another Year. Slik det var vanlig fram til 1998, har han et orkester i ryggen som spiller live på direkten. Hadde dette vært i år, ville Johnny Logan måtte synge til ferdig innspilt musikk. You know, you can never get from a backing track what you get from live musicians. Det hadde blitt en fattigere versjon, mener han, og håper at den levende musikken igjen skal få en plass i konkurransen. You know, the adrenaline that, you know, that the artist feels on the day, so do the musicians feel it, you know, and like sort of, it just lifts something inside you and your level of performance lifts. Tin Spania leder en internasjonal kampanje for å få tilbake den levende musikken i Eurovision Song Contest. Det er jo en musikkonkurranse, først og fremst. Men så har det også blitt etter hvert mer og mer sirkus, da. Altså, selv sirkuser har orkestre. Hva er det vi vil gi seerne våre? Er det et musikkshow, eller er det mer et danseshow, da? I 2010 spurte han 29 av artistene som deltok i konkurransen om deres mening. Samtlige svarte at de helst ville hatt live-komp om de fikk velge. Artister flest, i hvert fall de som har vært i gamet litt, foretrekker å gjøre det live. Elisabeth Andreassen har deltatt i den internasjonale finalen 4 ganger. Sist gang var i 1996 med I evighet. Det er en stor opplevelse for artist å komme og få lov å synge til så store orkestre og så svære opplegg. Hun drømmer også om en Grand Prix-orkestrets renessanse. Jeg blir jo veldig skuffet når de tok vekk dirigenter og orkester og live musikk. Det var en sånn rar omveltning for oss, følte jeg. Og det gjør til og med kulturredaktør i Aftenposten, Knut Olav Åmås. Eurovision er verdens største musikkonkurranse, og der bør alt som har med musikken å gjøre være av topp kvalitet. Man bør koste på i levende orkester i en så viktig musikkonkurranse som Eurovision. Men det ser ikke ut som de får vilja si. Det hadde jo vært fantastisk å ha på orkester på et hvert Eurovision Song Contest, men sånn stor som konkurransen nå har blitt, så er jeg redd det er en umulighet. Jon Olasson er sjef for konkurransen. Nå er det jo rundt 40 land som deltar over 3 kvelder, så det er jo en helt annen størrelse på det. I tillegg må man tenke på budsjettet. Jeg har brukt mye tid nå i radiointervjuet og i avisintervjuet til å snakke om hvor dyrt Eurovision Song Contest er, og det å legge til enda en faktor på det, tror jeg ville komplisert og gjort det vanskeligere for enkelte kringkastere å arrangere Eurovision Song Contest. Det forstår Bettan, men håper likevel. Så jeg håper de løser det, for jeg synes det har vært fantastisk å få tilbake live-orkester på Grand Prix. Kunne de lokket deg tilbake til å delta da, eller? For meg så er det hadde vært en veldig hyggelig måte å komme tilbake på, da. Men det er jo låta som betyr noe. Låta skal være absolutt vinnerlåt for å stille opp igjen. Ja.